Jeg er Lars. Jeg er Magnus. I dag skal Magnus bygge en fuglekasse. Faen. Jeg bare tegner et hus. Jeg bare tegner et fucking hus. Ok. Si at det er et høl der, da. Du har altså ikke gjort noe research på forhånd? Under ingen omstendigheter har jeg gjort noe research på forhånd. Jeg trenger en sag. En sag. Den trenger vi. Mest sannsynlig ikke for noe annet enn dette her, men da har jeg en sag i hvert fall, hvis noen skulle noensinne spørre om jeg har verktøy. Da har du jo alt på et sted, det er kjempepraktisk. Ja, men jeg skal ikke ha skruer, bolter, jeg skal ha spiker. Åja, det var sånn det var. Er du dum eller? Jeg hadde håpet det skulle være sånne småplukk spiker, men jeg liker de boksene her bedre, for de har liksom, de har sånn som du kan se gjennom på. Dette var egentlig ganske kålet spiker. Fant du noe nytt? Treskruer. Poenget er at alle fuglehus har jo en sånn pinne som står midt på nede på der. Men det betyr at da må jeg lage et hull, og så må jeg lime en sånn trepinne, og det er ikke dreget. Så da kjøper vi i stedet skruer. Men vi kan ikke la pipipene stå på skruer. Det gjør jo sikkert vondt. Så hvis vi kjøper en, setter inn en skruer, så skal vi bare gaffe rundt skruer, så skruer blir så myk og fin å stå på. Det er planen. Vi kjøper en sag. Det er normalt sett ikke noe problem, for det er bare som å handle i en butikk. Men nå skal jeg kjøpe planker i en byggevareforretning. Jeg kjenner jeg skikkelig nervøs nå. Hvilket nummer fikk du? Jeg fikk nummer 16. Nå betjenes nummer 2. Ja, ja. Må jeg vente til det blir min tur til å bli betjent? Eller kan jeg bare gå og ta en planke i sted? Dette er noen fin lengde, så når jeg slipper å stå her og drite meg, så kan jeg bare ta hele den lengden her. Den er 3,10. Så jeg skal kjøpe 3 meter 10 centimeter planke. Det blir en jævla høyt fuglebur da. Ok, jeg vil ha den planken her, ja. Ja. Dørene lukkes. Det er mye menneske på denne bussen her, altså. Kommer den ikke inn? Nei, men det går faktisk ikke. Hva, tar vi neste buss da, eller? Jeg tror egentlig vi må gå. Ok. Ok, trenger jeg en penn, eller en tusj? Jeg kan ikke bare gjøre dette på en måte. Nei, fuck it, gjør det på en måte. Nei, det er ikke. Jeg vet ikke om du føler det. Så vidt da. Expertly cut. Men kan du lage tannpirkere? Sagt da, ja. Men nå er jeg sinnssykt forvirret av meg selv der. Tror du dette her er bredt nok? Dette her er ikke, dette her er Lego-kunst. Jeg vet hvordan jeg skal gjøre det. Baymore. Ah! Det er liksom... Der gikk den i hjørnet. Når vi er ferdig med å lage fuglekasse, så er jeg interessert i å selge ca. 1,5 meter plank, hvis noen er interessert i å kjøpe. Da er vi ferdig. Da er vi ferdig med å sage. Så er det store spørsmål, klarer jeg å sette på denne her sånn uten å skade meg selv? Jeg kommer til å skade meg selv på dette her, altså. Det er godkjent det, er det ikke?
Hvorfor kan jeg ikke sette på denne her engang? Er dere interessert i å kjøpe 1,5 meter plank? Nei, takk. Sikker? Aha! Mission complete, bitches. Kjenner du deg? Er du misunnelig på meg nå, Lars? Kunne du tenke deg å gjøre dette her du også? Egentlig ikke. Hvis det er noen som ser dette her sånn senere, som faktisk er snekker og tenker, hva faen er det han gjør som du pusser før han spikrer ting? Så kan jeg fortelle deg at jeg er ikke noen snekker. Ferdig. Går det bra, Lars? Ja, det går fint. Tror du vi kan lage fuglehuset sånn at det er avlangt? Som en sånn en fugleleilighet? Kan jeg spørre dere om noe? Jeg lager et fuglehus. Skal jeg ha det avlangt sånn? Eller høyt sånn? Jeg synes det liggende med det, for jeg er oppvokst med et liggende fuglehus. Du har vokst opp med et liggende fuglehus? Ja, bestemmer vi lagde en som var sånn med bare side, sånn med fulltak, men vi lagde noe skruttak. Nei, ja, sånn, ja, det var det vi hadde også. Forsøket nå blir da å lage et hull. Ned, sånn. Ok. Dette her er på en skala fra 1 til uansvarlig, veldig, veldig dumt. Du blir med på legevakta hvis jeg sager opp kneskålen min nå. Ja. Det må være en bedre måte å gjøre dette her på. Det er fremgang. Ja, det er det. Men hvordan i helvete kan jeg få den her? Nei, det skal vi ikke. Hadde jeg hatt en kniv, så kunne jeg spikket ned den kanten der. Ja, han har lært meg her nå. Ja, du kan jo ta av og på plasten på saga. Ja, men det er som ikke vet hvordan man gjør det. Nå begynner vi liksom å komme oss på home stretch her, for nå skal jeg egentlig bare spike det sammen dritten, og så se hvordan det går. Det blir da sånn. Det der er ikke riktig. Nei! Helvete, jeg må kjøpe en magnet for å få tak i alle disse spikerne her. Jeg kan ikke ha forspill her nå, tenk om noen har liksom litt lange tær. Sånn! Yes! Er ikke dette det fineste du har sett? Ja. Nei. Men vi er ikke ferdige enda. Nå kan jeg i hvert fall si at du har gjort en innsats for naturen. Ja, jeg legger inn mer enn nok plastikk til å drepe en hel fuglebestand av fugler. Dette her ser ut som en fuglekasse som er snekket av en 10-åring. Det ser helt jævlig ut! Jeg klarer faen ikke å gaffe skikkelig en gang! Var dette her min store plan, seriøst? Ser ikke noen relativt stylish ut nå? Ja, stylish. Jeg tror vi konkluderer denne her nå, altså. Det er dritt lave fugler, altså. Der! Ja. For faen så stygt det er. Det ser ganske fint, det.